Creamy egg, det er engelsk. Er det veldig typisk engelsk? Det er veldig typisk engelsk, det er alle på laget med seg, så det er skikkelig engelsk. Ja. Creamy egg. Det er ikke som påskeeggene. Nei. Hva er best da? Nei, helt klart norske påskeegg. Ja, okay. Det. Det er ikke noe spørsmål. Det er fremdeles en del hun savner fra Norge. Men Frida Maanum tar steg for steg I sin nye hjemby St. Albans og begynner omsider å finne seg til rette etter en litt vanskelig start. Jeg har jo flyttet en gang tidligere, ganske tidlig til Sverige, og syntes det var en stor forandring. Og tenkte at nå når jeg flyttet til England, så har jeg hvertfall flyttet på meg selv en gang tidligere. Men jeg må si at det var nesten like tøft denne gangen også. Det der å flytte til enda et nytt land, enda lengre fra der jeg bor hjemme I Oslo, og den tilvenningen der både på og utenfor banen, og kanskje spesielt utenfor banen, var jeg mye alene. Ekstra utfordrende var det å flytte midt under en pandemi med strenge restriksjoner. Det tærte på den sosiale og familiekjære 22-åringen, men kontakt med de hjemme hjalp mye. Det har vært veldig viktig for å ikke føle seg helt alene her borte heller. Men det blir jo det å kunne snakke sitt eget språk også, setter man veldig stor pris på når man bor I utlandet, snakker engelsk hver dag. Hvor ofte facetimer du da? Litt med mamma og hunden blir det hver dag. Ja, da, hun med på facetime. Det, Hva heter hunden? Luna. Ja, men hei! Hei, Luna! Luna? Hører du stemmen min, eller? Ja, Luna, du må jo se på Frida, da. Luna! Det her hjemme på Jar, like utenfor Oslo, at Maanum tidlig arvet fotballinteressen fra moren Lis Heidi Leonardsen. Hun har alltid støttet datteren, men var redd for å gi den unge fotballspiren falske forhåpninger. Jeg husker at jeg tenkte når Frida sa at hun skulle bli proff når hun ble stor, så tenkte jeg... Jeg ikke sikker på det, altså, men selvfølgelig skal... Jeg sa jo aldri til henne, nei, det går ikke an å leve av, ikke sant? Jeg sa jo ikke det. Men jeg tenkte inni meg at, nei, det ikke sikkert at du kan det, liksom. Men nå det jo mulig. Jeg fra da hun var på Bærumsløkka. Og så fikk hun den fra treneren. I always felt my greatest asset was not my... Physical ability, it was my mental ability. Den litt morsom. Og det spesielt med det mentale Leonardsen har forsøkt å hjelpe datteren. Akkurat den mentale biten av spillet, den tror jeg har veldig, veldig stor betydning. Det brukte jeg mye tid på å lese meg opp. Det faktisk en av de tingene som... jobbet og vært med på kanskje å påvirke litt. Jeg ikke der nå altså, I forhold til Frida. Men det var en stor trygghet da hun og eldstedatteren Hanna brukte ferien sin I karantene da Maanum flyttet til England. Ja, det var jo vanskelig å få leilighet I fjor når jeg kom hit, så da endte det opp med at jeg bodde på litt Airbnb-hotell. Så da bodde jeg og søsteren min her første, ja, var det 4 ukene først. Sammen her på hotell, så kom mamma litt på skift også inn. Så det var her det startet, altså I St. Albans. Hun skaffet seg leilighet etter hvert, og samfunnet åpnet gradvis opp. Hello, can I please have a white magnum? White magnum? Ja. Maanum begynte å kose seg også utenfor fotballbanen. Terning. 5. This is Beth from the team. Oh, hi Beth. No, okay. Hey! Og samtidig som pandemien forsvant, gjorde ensomheten det samme. Bye. Jeg skulle faktisk si I sted at det typisk at vi møter noen på laget, fordi det folk, altså jeg tror det ganske vanlig å gå rundt her. Ja. Har du noen gang vært I tvil på valget om Arsenal? Nei, altså jeg har aldri tvilt på valget med å gå hit. Men selvfølgelig, som jeg sa tidligere, når man... Jeg mye ensom, det litt tøft, så stiller man seg spørsmålet, men jeg har aldri på en måte angret at jeg har gått dit, for jeg har trivdes veldig siden dagen, så det har jeg ikke gjort.